Jeg har aldri sett han sinte, men han kalles sinnemekkeren Ståle Eskjeland. Hvor sint du egentlig? Stort sett er jeg ganske, ganske glad. Men i garasjen så kan jeg bli sint. Det vel derfor jeg har på en måte kalt meg for sinnemekkeren. Hvorfor blir du sint i garasjen når du egentlig elsker å være der? Nei, for jeg veldig rastløs, og når jeg først holder på med noe, og så har jeg mistet, jeg skifter snøkkelen, eller finner ikke, jeg roter noe helt forferdelig, så koker det i hovedet. Så når Toril da roper at det middag eller noe sånt, så blir jeg da, ja da. Da er det noe månelyst. Ja, da er det månelyst. Og garasjen til Ståle, som han roter til av og til, den er ikke verdens største, men heldigvis har Ståle gått til filmen, sånn at det er plass til alle oss i garasjen, for man kan bli med han inn. Fordi på Sunnhordland så lagde de den prisbelønte serien Garasjen med Ståle. Og så har de hatt sesong 1 og sesong 2 på tur med biler med sjel. Og nå, hold dere fast, så har Ståle gått til Riks med serien Jeg går elektrisk. Og den vises på Altibox og på Get og på Kanal Digital på Automotor og Sport TV. Og hold dere fast, sa jeg, for det at jeg tenkte, jeg går elektrisk. Ståle, jeg trodde ikke du likte elbiler. Jeg trodde du elsket eksos og bensin og firetakter. Og det må lukte helst. Ja, det må lukte helst. Og bråke. Ja. Neida, da var jeg jo sikkert derfor de ville ha meg med, for at da var jo, jeg vet ikke, men de ville vel ha et annet perspektiv på det, kanskje. Ja. Ja. Jeg fra en som ikke er så veldig glad i elbiler og og så, ja. Kjører biler som ikke bråker. Det høres nesten skummelt ut, men nei, men det som er irriterende er jo at de går jo noe helt forferdelig, da. Sånn, her kommer vi med all slags trimgreier og sånn, så er det jo, det er der elbilene, de går godt, da. Så det er jo kjekt å kjøre elbil for sparker elbil. Godt ifra. Ja, det gjør de. Ja, det gjør det. Men vi må altså se litt hvordan det ser ut når Ståle sitter bak rattet i en elbil. Gjør deg klar til en helt ny måte å kjøre på, der hver dag er like spennende. Ok. Ja, det er litt sprut igjen nå, da. Sprut blir vel feil å si på en e-bil. Det er begrepet elbil, bil, kommer nærmere og nærmere, tenker jeg. Men det er jo like kjekt å kjøre en bil med V8 og bensin, og spør du meg. Aerodynamisk karosseri, romslig design, innbydende komfort, meget velutstyr. Det hørtes nok kanskje tøffere ut enn det, tenker jeg. Mye sånn særpreget, imponerende, unike, sportslig design. Når jeg tenker på sportsbiler, så tenker jeg jo på kanskje noe annet, egentlig. Ståle gjør altså noe han trodde han ikke likte, kjøre elbil. Men du, lade angst, Ståle. Har du angst? Er du skapt for det? Ja, jeg kan jo se at det er en reality-ting da, med ladeangst. For nå fikk jeg opplevd det egentlig ikke mer da, for at jeg synes jo bilene begynner å kjøre så langt, at det er jo ikke sånn som det var for 5 år siden, for eksempel. Men det er jo det der, du må planlegge. Jeg kunne ikke hatt en sånn bil i mitt virke som kjører langt inn i fjordene, og du ser ikke en ladestasjon omtrent. Så jeg forstår at den ladeangsten, den finnes, ja. Men om ikke du har ladeangst, lade frustrasjon? Ja, det er jo enda mer, skulle jeg si. Ja, det er større, ja. For da sitter jeg i en kø, for eksempel, en ladekø. Og så, når du først kommer til, så virker det ikke denne brikken og dette greiene. Og så, ja, det er enklere å fylle av de selv. Men for all del. Så denne køen der, har du sett det der raske menn som er på vei til et møte og skal bare nå et møte, og så står det 2 foran dem, da kan det bli stygge scener på ladestasjonene. Ja, jeg har hørt om slåsskamper og alt mulig, jeg, altså. Mm, det har jeg også. Ja. Ja. Så jeg ser det for meg. Går de inn, og så skal de ha seg middag mens de venter, og så kommer de ikke ut igjen når bilen er ferdig. Og så er det ikke noen struktur i det heller, så du må jo på liksom bare være litt frekk også, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Nei. Men nå skal vi se om Ståle i det hele tatt får til å lade bilen. Med elbil så kommer jo lading. So far, so good. Får du se, jeg setter den her på lading nå. Der. Den passer jo ikke her. Ah! Står han og lader nå, eller? Da står han på lading. Lett.
Da er det venting igjen. Nå var det veldig fine forhold i dag. Ingen kø. Ja, ja, da var det kø her da. Jeg kvidde meg litt i dag, men det gikk jo veldig fint. Nå har vi 47%, men det burde jo stått hvor mange minutter igjen da, egentlig. Jeg kjører jo veldig mye bil, og jeg ser jo en fordel med elbil da, for den ventingen kan jo brukes til noe fornuftig, kanskje. 98. 99. Sit-ups under lading, det funker kanskje? Ja, jeg tenker den der tio der, så jeg ser de fleste sitter på telefonen inne og fryser, for det er jo ikke varmeapparat og sånt på, sant? Men jeg tenker du må bruke det til noe fornuftig, tenker jeg da. Så hvis du kan trene litt imens du... Så. Så jeg bare bøyer meg og ser etter sixpacken, ikke? Ja, ja, den er her da. Den er der? Den er der. Så bare sixpacks i stedet for V6? Ja, ja, ja. Ja. Når du kjører i elbil. Jeg vil merke en V8 kanskje, jeg vet ikke. Men kan vi rett og slett konkludere med å si at det var kjekt å kjøre elbil på Riks? Ja da, for all del. Det var jo veldig kjekke folk å jobbe med, og ja, da gikk, vi var jo veldig effektive da, så jeg visste jo ikke at programmet helt skulle bli sånn som det ble det før jeg så det etterpå da, for jeg var jo nede og så var det bang, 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 kjørte jeg på tur med bilen, og jo da, det var veldig gøy, ja. Litt tilbake til garasjen din, Ståle. Hvor mange biler har du hatt innom i garasjen din gjennom årene? Nei, det er veldig mange. Det er, jeg tror det må nærme seg 500 rundt her. 500? Ja. Har du eget de? Ja. Oi! Ja. Jeg hadde en periode i livet der jeg bytta faktisk bil oftere enn trusa. Hvordan er kona di? Nei, hun har jo begynt å vende seg til dette her, så jeg trenger ikke liksom... Ikke det var en periode henne. Jeg gjemte bilene litt rundt om, men jeg trenger ikke det lenger. Nei. Hun synes egentlig det er kjekt. Ta deg ut. Ja da. Mm. Det er jo makaløst. Ja, det er veldig kjekt. Men du, av de 500, hva er favoritten? Favoritten, ja, si da du. Du klarer ikke å velge. Jeg hadde en 1955-modell Chevrolet stasjonsvogn med flammer. Så den var veldig gøy, synes jeg. Ja. Ellers er jo den første bilen min, der jeg fant kjæresten min med den da, en gammel Amazon fra 1963. Så nå har jeg kjøpt meg en ny Amazon, ganske like da. Ja. Og så har jeg også kjøpt, for jeg er veldig glad i nostalgi, så fant jeg igjen på nettet en bil som faren min har hatt. Så han selgte på auksjon i 1980. Den har jeg kjøpt ny i Haugesund i 1949. Den fant jeg igjen på nettet, så den har jeg kjøpt nå. Så den står i garasjen. Og der ligger det avise fra verdensgang fra 1949. Så det er ganske kult, synes jeg. Så jeg er veldig glad i sånn nostalgi da. Så nå ser vi jo det, Ståle, at det å ha en bil, det handler ikke bare om å ha et fremkomstmiddel. Her er det mye følelser. Ja, det er jo da. Ja. Du, er på tur med biler med sjel. Vi skal se på en av de bilerne med sjel, og det er jo litt stas, for da får du kjøre mange fine biler. Ja da, du velger jeg de selv. Som du eier selv? Nei, da du velger jeg de selv. Ja, du velger, ja. Jeg får låne biler hos veldig kjekke folk. Ja, ja. Flotte. Ja. Siste episode av sesong 2, der er du ute og kjører med kamelen, som heter, du har øvd deg på navnet hans. Det er, han heter Markus. Markus? Ja. Kamelen. For du tar resen. Møll Mosele. Ja. Ja. Rapper. Markus Møll, kaller jeg han for. Ja. Kule type. Ja, veldig kjekke kar. Jeg har fått med meg at du var litt nervøs når han skulle ut og kjøre. Har han lagt det? Ja, han er jo ikke riktig. Så det var... Jo da, han er riktig. Ja. Men han er en vildbass da, ja. Ja, så jeg kjenner han jo litt, jeg, fra han... bor i nærheten av der, så jeg... Så det var en kule tur. Ja, veldig gøy tur. Mm. Så litt av et glis dere kjørte da? Ja, det var en Rolls Royce. Gull? I gull. I gull? Ja, ja, ja. Jeg la merke til i denne episoden så måtte dere flytte en bil under innspillingen. Ja, stemmer da. Nå skal dere se hvordan de løser det her oppe på Stord. Der er det ufattelig flott da. Der? Ja, men der står en bil der da. Det må jo vekk. Du fikser da. Må du få lov til.
Ståle, har du hatt med deg en hattefine dame i et flak av en bil? Ja. Vil du si litt om dame eller bilen? Helst bilen, tenker jeg. Bilen, vi begynner jo alltid med bilen. Ja, det var min Cadillac, 1960-modell. Skikkelig flak. Nå har han selt, så nå, og det er en gang jeg alltid på. Men damen var veldig kjekk også, så det var en veldig kjekk tur. Vi var ute på Bømlo og besøkte Nina, ja. På Moster? Ja. Mm. Det er klart, når du kjører et sånt flak, så er det ikke likegyldig hvem du har med deg. Det skal være litt stil. Nei, jeg skal være litt stil, så jeg ga et par hint, og så hun tok det på straken. Og så synger dere faktisk. Ja, vi har en sånn liten konkurranse, eller konkurranse, det er til showerene. Når vi skal gitte hva sång vi synger, så vi har da headset, så de andre hører ikke musikken. Da. Så da ble det jo ganske veldig pinlig da, på en måte. Ja, men, det er det. Ja. Det må vi se på. Days when the rains came, sickin' and stumpin', in the misty morning talk, ah, a heart's stumpin' at you, you my, what well, a happens, just Stevie text now, sleepin' in the morning at last, sha-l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 a-ti-da. Og så fikk Ståle med seg de andre ut på å synge, og vi må høre litt på det også. Det var flere utfordringer i serien. De måtte rygge og holde på. Og da lurer jeg på, var de flinkere til å synge enn å rygge? Jeg vil vel påstå de var kanskje flinkere til å rygge. Okay. Nei, de var flinke til begge deler for all del. Men rygging, ja, det var jo det var tøft da. Nå har jeg et siste spørsmål. Hva mer ønsker du deg i denne verden, på denne siden av bilhimmelen på en måte? Har du en drøm? Neste bil? Eller er du fornøyd nå? Nei, jeg har en drøm om å fortsette. Sånn, så, ja. En gang få masse penger, så jeg kan bygge meg en hall. Så jeg kan bare, you know, i stedet for å kjøpe og selge hele tiden, så bare ta vare på dem. For jeg, ja, jeg kunne jo tenkt å ha hatt alle de 500 bilene jeg har hatt opp. Du kunne hatt verdens største garasje. Kunne da, men det har ikke råd til det. Det koster masse penger dette, vet du. Så. Kanskje en gang så blir den litt større. Da får vi håpe. Da blir du lykkelig. Ja, da blir jeg glad. Eller fortsett å være like lykkelig som du er nå. Ja, jeg er fornøyd. Med det så sier vi god helg til fornøyd Ståle Eskeland, og så håper jeg du får en helg som gjør deg akkurat like fornøyde. Nytt helger, og så ses vi på mandag.